Til å dele ut prisen beste mannlige skuespiller, ta godt imot skuespillerne Selome Emnetu og Thea Sofie Loknes. Vi har fått den store ære å få dele ut pris for beste mannlige skuespiller. Til tross for lang merittlister har alle de nominerte en imponerende evne til å fornye seg og gjøre inntrykk, enten det dypt alvor eller ellevill komedie. Og ikke bare levere disse tre mennene her replikker som treffer oss rett I dette store hjertet alle vi her har. Det også alt det de uttrykker ved å ikke snakke, som en stor del av skuespill ved blikk, pauser eller perfekt komisk timing. Og alle tre rett og slett bare noen nydelige, magiske skuespillere, og det får dere se beviset på her. Good coffee. Are you okay? I'm good. Jeg tolka jo ikke spørsmålet litt sånn, da, eller? Hvordan tolket du det? Nei, jeg... For å være helt ærlig, så skjønte jeg ikke helt hva du mente. Hvorfor du snakket om Natalie når det var foreldresamtale om Johanne? Det som du forstår, en mye krevende situasjon det så mange barn innblandere. Og at behøver sveve I ovisshet og ikke få noen hjelp. Det måtte jo finnes noen her som har noen kompetens på området. Hva tenker du på når du hører på? Justin Bieber her, eller? Trøst. Men livet ikke perfekt. Alltid vært så veldig mot FRP-politikk. Det bare det. For det handler ikke om appelsinen, eller kakao, eller... Og heller ikke afterski og billig øl, og... Det handler ikke om hva man gjør, men hvem man gjør det med. Og de nominerte I kategorien beste mannlige skuespiller For sin rolle I Fjols til fjells, Herbert Nordrum. Og for sin rolle I filmen Håp, Stellan Skarsgård. For sin rolle I Barn, Jan Gunnar Røise. Og vinneren Jan Gunnar Røise! Wow, kjempeglad! For en barndomsdrøm. Dag Johan Haugerud. Tusen takk for at du så god til å skrive og lage historier om mennesker. Takk for at jeg fikk lov til å leve meg inn I denne vondt I magen-fyren. Det kjempemange skuespillere med. Jeg takker bare Brynjar, som spiller mannen min I filmen. Tusen takk for at du tok meg imot med åpne armer. Jeg runder av med å takke familien Linn, Josef, Olivia og Gustav. Tusen takk, alle sammen.